top gut woknen. Nog een slokje. Ah, je mag van mijn natuur. Ja, det eneste jeg vet å skaffe penger til jeg sovner. Har ikke tid til falske venner som smiler når penger kommer. Som kaster seg på meg som jeg var en livredder. Jeg en trendsetter, jeg gjør en ting alle følger etter. Vi i skogen, spis eller bli spist. Halvparten av folk idioter. Halvparten dyr, halvparten går på sosial. Halvparten av bil, ikke dra hodet under dine. La meg åpne opp øynene dine. Vi pleide å henge i trappoppgangen hele dagen. Nå sitter vi Mercedes og synger på samme sangen. En gjeng voksne drittunger med cash fylt i lommer og røyk fylt i lunger. Jeg ønsker det samme livet for mine unger. Fy faen som dere zoomer. Vi bor i et minislum, lever for minimum. Og alle spør om et lite depositum. Bre meg i krematorium. Jeg skal ikke ligge og råtne under jorda med råtne. Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Om alle barna der ute som alene og forlate. Hvordan kan du la Israel drepe et uskyldig barn? Hvordan kan du la en pedofil bli en far? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Hvorfor gjør du folk kreft og lar dem dø sakte? Hvor var du når de drepte Martin Luther King? Hvor du Gud, og hvorfor gjør du ingenting? Jeg har problemer med Gud, jeg snakker men får ikke noe svar. Så jeg kjører uten bilbelte for å møte han snart. Vi i en mørk atmosfære, dommedagen nære. Små ord blir til svære når noen tråkker deg på tærne. Du har 100 problemer, so what? Jeg har 3000. Et av dem å sove av denne rusen. Djevelen og jeg venner, for Gud fremmed i dette Guds forlatte hjemme. Det noe som ikke stemmer, det desember og det snør ikke. Gud en kvinne og djevelen for fitte. Vi så forskjellige, samtidig så like. Mine sår gror ikke, jeg tror lite. Bare se avisa, vi mennesker så syke. Du ser all i hverdag med de skittneste klær. Det fordi noen av folka har bare et par her. Og ser du meg komme, da det for sent. Jeg ikke redd for å dø, som Saddam Hussein. Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Om alle barna der ute som alene og forlate. Hvordan kan du la Israel drepe et uskyldig barn? Hvordan kan du la en pedofil bli en far? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Hvorfor gjør du folk rett og lar dem dø sakte? Hvor var du når de drepte Martin Luther King? Hvor du Gud, og hvorfor gjør du ingenting? Ja, åpne pøya dine kompis, si meg hva du ser. For jeg ser bare en virkelighet som komplisert. Drømmer om helvete og shit, han bare ler av meg. For djevelen våken og Gud forsova seg. Skulle tro jeg sitter fast i et mareritt. For det jeg ser fucked og jeg vil ikke ha det slik. Vi pleide å lukke i omganger for å varme oss. Tenkte 80 svartinger men bare en joint. For når du har noe da så kan vennen vise seg. Men har du ikke en dritt, vil ingen ringe deg. Har lange samtaler med Gud men fucking noe svar. Så jeg sitter på med Armin for å se deg snart. Men jeg vil fortsatt med djevelen om en tjeneste. Kan du urinere og spitte på Pinochet? For noen selger hars bare for å overleve. Og åssen kan du la Victor dø og Bruce leve? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Om alle barna der ute som alene og forlate. Hvordan kan du la Israel drepe et uskyldig barn? Hvordan kan du la en pedofil bli en far? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Hvorfor gjør du folk kreft og lar dem dø sakte? Hvor var du når de drepte Martin Luther King? Hvor du Gud, og hvorfor gjør du ingenting? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Om alle barna der ute som alene og forlate. Hvordan kan du la Israel drepe et uskyldig barn? Hvordan kan du la en pedofil bli en far? Stå opp Gud, våkne opp, vi må snakke. Hvorfor gjør du folk kreft og lar dem dø sakte? Hvor var du når de drepte Martin Luther King? Hvor du Gud, og hvorfor gjør du ingenting?